Når du skater, så det også vanlig at du skader deg, knekker hånda eller tråkker over, eller får heel bruise. Det som viktig da, å ikke bli demotivert, men ikke tenke så mye på det heller. En av de første skatekonkurransene I utlandet jeg var med på. Jeg var I Schweiz på Europamesterskapet I skateboarding. Det gikk veldig bra. Jeg vant klassen fra 10 til 15 år. Det var egentlig ganske sykt. Jeg hadde ikke forventet at det kom til å skje. Å vinne EM ga meg motivasjon til å skate videre. Når de ropte opp navnet mitt, så var det litt uvirkelig. Det var liksom første gangen jeg var ute på en stor skatekonkurranse, så kom jeg til toppen på en måte. Gard Jenssen kom fra Larvik og 19 år. Jeg skater blant annet for Red Bull, Almost og DC.